Det är ju stått att fast och låta inte igen tvinga in en fel om en sak. Och det är det vi upplevde idag när folk känner Guds närvaro så, hur Jesus så närvaro. Människor har sett den helgen vart här på det där huset. Det var det som skedde nu och inte alla märkade att den helgen var här. Det var det så här i mellan folk. När människor har gått med, det är Jesus och det vägen som har gått med. Det är så starkt, vi klarar inte att stå där. Eller det blir stilla. Eller... Får vi får bli som det blir. Det sker märkliga ting. Talestolen blir bevägelse och predikanten blir något svikt när. Det är många som har upplevt, nu står vi i stöd. Men det är inte alltid folk som har stött här uppe. Det jag märker det att det är speciellt gudslärare här uppe. Så starkt att många ska stå. Är det grej lyd? Hörer alla? Är det grej lyd? Vi ska böja oss lite fram. Ja, men bara en cirka, det stiger är det. Som sagt, hjärtligt välkommen. Och då startar vi med låtsången. Och efter låtsången så ska han äga i Röger inleda. Och så när det var en face.
sier Herren. Jeg rakte min hånd til deg, sier Herren. Kom, kom, sier Herren. Kom, vær i redd, sier Herren. Kom, sier Herren. Jeg rakte min omsorg rundt deg, sier Herren. Og beskyttet deg, sier Herren. Kom, kom, vær i redd, sier Herren. Kom, la meg gripe din hånd, sier Herren. La meg gripe din hånd, sier Herren. Vær i redd. For jeg her i denne tid, sier han. Jeg her i denne tid. Kom, la meg få trøste deg, sier Herren. Kom, la meg få ha min omsorg rundt deg, sier Herren. Og jeg har grepet din hånd, sier Herren. Kom, vær i rett. Vær i rett, sier Herren. For jeg har grepet din hånd. Amen. Fortsett å la Jesus jobbe. Selv om jeg prater, så betyr ikke det at du trenger å slutte med det han gjør. Og det som ligger på gulvet, bare ligger så lenge som den hellige han sier. Her er det ingenting som haster. Hvis disse møtene er uvante for deg, så betyr det at du er ikke på vanlig møte.
For disse helgene, de annerledes, og søndagsmøtene, de en type. Men disse helgene, så det en ting vi gjør. Vi ærer Guds nærvær på en spesiell måte. Man gjør det i møtene ellers. Men veldig mange, de hedrer lovsangen, de hedrer forkynnelsen, de hedrer interiøret eller møteledelsen. Men det vi ønsker er å bare hedre Guds nærvær. For det er han vi her for, og egentlig vi har ingen regler her. Og hvis du tenker, nå burde vi kanskje hatt en inndeling og tre punkter og så videre, da du på feil plass. Her ærer vi Guds nærvær, altså Hellig Ånd. Men nå skal jeg bare finne et teppe til. Her er alle på gang. En av grunnen til at vi bruker tepper er rett og slett bare fordi at det er litt gulvkaldt. Det er en ting, og en annen ting er det at det er godt å kunne bare ligge og kjenne at man ikke trenger å tenke på om noe har sklitt opp eller ned eller sånne ting. Det er ikke noe mer hellig enn som så. Oi. Jeg er veldig usikker på hva jeg får lov å dele, og det tenker jeg, jeg burde kanskje være litt mer ryddig, men jeg skjønner det at når den hellige ånd beveger seg, så er det ikke så viktig hva jeg har forberedt. Det viktige er at han berører deg. Der hvor du er, der hvor du sitter, det er viktig. Det er mye viktigere enn at jeg skal få sagt et eller annet morsomt. Eller. Og Guds ord skal forkynnes, og det er hellig, og det er. Men det viktigste er at du får et møte med den levende Gud, for det er det eneste som forandrer deg. Det er det eneste som gjør at du ikke går ut herfra på samme måte som du kom inn. Når du samarbeider med den hellige ånd, og når du lar han få lov å bevege seg. Og det er sånn som jeg pleier å si det, at hvis du forteller noen av de tingene du ser, så tror alle at du er gæren. Og ja, jeg er det. Jeg er veldig gæren til Jesus. Jeg tror på en levende Gud. Jeg tror på han som delte Røde Havet. Jeg tror på han som kommer med ildvogner over hvor fjellene skjærer. Jeg tror på han som kan få kroppsdeler til å vokse ut i et sekund. Jeg tror på han som vekker de døde opp ifra graven. Jeg tror på han som er en levende, sanne og ekte og reine Gud. Den Gud som svarer med ild, han tror jeg på. Jeg tror ikke på religion. Jeg tror på Jesus. Jeg tror ikke noe på at vi skal gjøre oss gode nok for Jesus. Jeg tror at han er god nok for oss. Jeg tror ikke noe på at vi skal strekke oss opp og forsøke å gi oss selv, Herre. Nå gir vi oss til deg hele vårt liv. Det er en nydelig sang. Men du skjønner det at han var først. For han har gitt hele seg til deg. Først. Hele. Alt. Han holdt ingenting tilbake. Han ga absolutt, ikke bare på korset, men hver eneste dag, så er han er dette bordet som er dekket for dine øyne. Han er bordet. Han er alle de fete rettene. Han ikke bare sitter ved bordet og venter på deg. Han er alt. Han sier, ta av meg. Et. Forsyn deg. Jeg har gitt deg absolutt alt. Ikke bare beskjeden, ikke hold tilbake. Jeg tror på en levende Gud som har gitt oss alt. Jeg tror, jeg har sett noen, altså man skal være forsiktig med å si at man har sett bilder, for da tror alle at man er en eller annen profet eller noe sånt. Det, vet du hva? Jeg har i hjertet mitt og i blikket mitt og i hodet mitt, så har jeg hørt og sett lenker denne helgen som smeller i bakken. Tjukke lenker som bare sprenger, som bare smeller i bakken. Men du må samarbeide med den hellige ånd. Du kan ikke tviholde på lenkene dine sånn, det er et eller annet gullkjede som er fullt med et eller annet smykkegreier som du bare har tatt vare på.
tenker, ja, men vet du, jeg skjønner ikke dette med sangen, nå skal du synge det samme om igjen og om igjen. Det masse suggestjon, tro? Nei, det Jesus! Amen. Amen. Det Jesus! Og hvis du har kommet til det punktet i ditt liv, at du liksom tenker at, ja, nei, men vet du, jeg synes det bedre med bare et hav, jeg tenner et lite lys, og så har jeg en liten andakt, og så ber jeg en liten bønn, og så har jeg en liten duk, og så har vi en liten greie, så unnskyld meg, da har du sluttet å være sulten. Da har du sluttet å være tørst. For det sanne mennesket, det roper og skriker og linter etter den levende Gud. Det hungrer etter sannheten, etter at Gud selv skal komme på banen. Jeg er så lei av kjedelige møter. Jeg beklager, jeg kommer litt fra Leverand. Det bare er, jeg orker ikke å sitte og gjespe på møter med sanger som er, som mange av dem er sånn, når de andre du velsigner, glem deg ikke meg, har du hørt sånn? Jeg vil synge meg i Kristus, Jesus, en gang for alle. Amen. Han blitt vår velsignelse. Alt sammen har vi. Ja. Altså, om jeg bare kunne få det inn i... Jeg prøver å få det inn og skjønner selv, og jeg skjønner jo, det er jo så ufattelig og så ubegriplig at han har valgt å gi hele seg til oss. Hele seg. Det er bare helt vilt. Jeg skriver her nå. Jeg har en sang som jeg skjønner er så... Jeg skal ikke synge, altså slapp helt av. Det går helt inn. Men du skjønner, han på engelsk, men jeg skal oversette den. Og det... La meg si, jeg bare bor i av verden her. Ja. Oslo Fjord Convention Center, hvem som skal dit til høsten? Ja, hvis ikke du vet hva jeg snakker om, så kan vi ta det etterpå. Halleluja. Klipp må du. Det en sang som jeg har hørt på, og hørt på den der på engelsk da. Jeg hører mye på sang, jeg hører mye på musikk. Og så tenkte jeg, den fin, og den liksom litt sånn, åh ja, liksom, Gud, du kan få alt av meg, og liksom og sånn. Ja, da, vi skal, nå gir vi oss til deg, ikke sant? Vi skal jo gi alt, vi skal jo gi lommeboka og tanken og alt, det er ikke grenser på alt, vi skal liksom velsigne Gud med da. Og det er jo flott. Så jeg hørte på den og tenkte, ja, men så synes jeg det var noe så skurre, men så begynte jeg å høre etter. Du må høre etter. På tekstene, vet du. Du må høre hva du synger. Du kan ikke bare synge i vei sånn ava, ava, ava. Så det går ikke an det. Du må jo ha med deg hjertet ditt. Men i hvert fall i denne sangen da, så er den, altså den heter Relentless Pursuit. Og det betyr altså helt sånn der, altså helt sånn at du blir etterjaget på en så voldsom måte at han gir seg aldri. Han gir seg absolutt ikke. Og i denne her da, skal jeg på engelsk og litt på norsk sånn at jeg skal prøve. Han synger til deg. Hellig ånd synger til deg. Så synger han. You can have all of me. All. Du kan ha hele alt. You can have every part of me. Du kan ha alle deler av meg. Tenk det. Du kan ha alle deler av Gud. Vet du, det bibelsk. Og så sier han, I am released to run after you. Jeg løst for å løpe etter deg. Han etterjager deg med sin godhet, sin kjærlighet, sin miskunnhet. Han løper etter deg 24 timer i døgnet. Så han, hvor han nå? Hvorfor? Hvor kan jeg få gå til? Nei, da forsvant deg igjen. Ja, ok. En gang til. Han løper etter deg. Han elsker å velsigne. Han elsker å være sammen med deg. Det deg. Det du som hans øyensten. Du hans favoritt! Og så det videre i denne her, ikke sant? At it's a relentless pursuit, altså det en endeløs jakt etter deg, hele tiden. Og så skriver jeg, I will not stop chasing after you. Jeg vil aldri slutte å jage etter deg. Det deg han vil ha. Det deg han døde for. Det deg han går livet sitt for. Det deg, ikke bare alle andre. Han sier, it's a relentless pursuit, a passionate. Lidenskapelig. Han jager etter deg. Og så går det videre i teksten, så sier det, I won't hold anything from you. Jeg vil ikke holde noe tilbake. Når du kommer til meg, så vil ikke jeg holde noe tilbake. Og det jo bibelsk. Du kan boka din. Du skjønner at dette bibelsk. Gud har gitt alt.
Og så sier han, and I am not afraid to run after you. Jeg ikke redd for å løpe etter deg. To run with all my strength. Å løpe med all min kraft, all min styrke. Og så står det, run into you. Crash. Gud ønsker å bare løpe rett inn i det, bare smashe rett i, midt i hverdagen din, midt i alt du gjør. Plutselig så bare krasjer du med Gud. Og så bare kjenner du, åh, her er den. Denne er bare så utrolig nydelig. Den er liksom sånn, den går hele veien, så ser, og så på slutten av denne sangen så synger han, the love of my life. Og det deg han snakker om. Du hans kjærlighet. Du hans største kjærlighet. Du perla. Du den som har valgt å kli av seg all sin gudommelighet for. Du den som han har valgt helt frivillig å bli torturert for. Å bli pint for. Å bli slått for. Å gå gjennom skam. Gjennom alle disse grusomme tingene. Fordi du har en så ekstrem verdi. Han løper etter deg. Han jager etter deg. Hvorfor? Ikke for å slå deg i huvudet med Bibelen. Ikke for å si, å nei, nå skal jeg si, nå skal jeg ta deg. Nei, fordi han elsker bare å dynke deg med kjærlighet. Dynke deg med sin kjærlighet. Og den kjærligheten, den så brennende, den så sterk, at den overvelder fullstendig hvis han får lov. Mens vi sånn, ja, nei, men vi må jo ha orden. Vi må ha orden i Guds hus, og vi må jo ha litt orden. Vi må jo kunne ha vår lille andakt, vi må kunne ha våre lille greier. Ja, ha de greiene dine, du jævla Gud. Jeg vil ha full pakke. Jeg vil ha alt. Jeg ikke interessert i, vet du, hvis du hadde 20 millioner på kontoen. Jeg håper ingen har det. Hvis du har det, så kan vi prate sammen litt etterpå. Vi har litt å snakke sammen nå. Men hvis du hadde 20 millioner på kontoen din, og så gikk du liksom hver dag, og så tok du 10 kroner. Tror du banksjefen hadde lurt på verden er noe gærent med deg? Du har alt. Du har så mye du kan ta ut og ta ut og ta ut. Du har koden, du har PIN-koden og alle disse her forskjellige greiene. Det er jo så mye koder nå, det er jo helt vilt. Men i hvert fall, så hvorfor går du da bare og tar ut 10 kroner nå? Kanskje til og med, kanskje du drar på skikkelig og tar ut en 50 da. Og så går du der og bare tar ut litt. Når alle rikdommene er i Kristus, alt du kan få så mye du vil ha. Så mye du vil ha. Og vi går og trygger og liksom med sånn kopp og setter seg her tigrene. Disse tigrene er jo, vi skal ikke snakke om Brennpunkt akkurat nå. Men, ikke sant, med koppen. Gi meg litt i på. Ja, men du skal ikke komme sånn til Gud. Da må du komme og si at du kan komme med ditt tomme vei, så kan du si fylle. Med deg. Med deg. Jeg vil bare ha deg, Jesus. Ja, tenker jeg. Hvorfor er vi her denne helgen? Mange har hatt mye kamp for å komme hit. Mange har slitet, og de har stått imot en hånda for å komme hit. Og jeg ber om at de må få møte Jesus. Amen. Og ikke meg. Eller noen av dere har titler. Jeg ber om at de ikke skal dra skuffa vekk. For det er Jesus det handler om. Jesus. Det er ikke noe annet. Det er ikke noe annet jeg vil ha. Det er ikke noe annet som kan mette meg. Det er ikke noe annet som kan tilfredsstille meg. Om jeg vet ikke. Jeg er ikke interessert i titler. Jeg er ikke interessert i navn. Jeg er ikke interessert i at noen ringer og skal skrive i avisa eller et eller annet om hva som foregår her. Jeg vil bare ha Jesus. Jeg vil bare ha Guds nærvær. Det er ikke noe annet. Og det må vi fortsette å sulte etter. Kjære Jesus, jeg kommer ikke inn i noen tekst her. Kjære Gud. Jeg må si at jeg har vært i ledelsen i dag. Eller kanskje jeg som har vært i ledelsen da. Og dere har sikkert vært lenge, men altså. Lille Sofie sang på begynnelsen her. Så sang av det vi kaller den aronittiske velsignelsen. Hvis du hadde stått her hvor jeg står nå, så ser du står en lapp her. Akkurat her.
Der står det, og den fra 4. Mosebok kapittel 6, vers 24-26. Og den brukes veldig mye i kirker, gjerne i en avslutning av noe. Takk, Jesus. Og den lyder på det her viset. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Jeg har hørt denne så mange ganger. Men vet du hva det står? Denne velsignelsen handler om at du skal få lov å vandre for hans ansikt, for hans åsyn. Herre velsigne og bevare deg, og han har velsignet deg med alt i Kristus, og bevart deg. Men spør Herre, la sitt ansikt lyse over deg. Guds ansikt. Har du sett det? Har du sett ham? Hvis du har sett inn i øynene på et lite barn, så har du sett rett inn i øynene på himmelen. Da har du sett renheten av helheten. Jeg har fått muligheten til å ha et barnebarn på 5 måneder ennå. Når jeg ser inn i øynene hans, så føles det som jeg ser himmelen, for det er så rent. Det er så rent. Jeg kan tenke deg hvordan det er å se med Guds øyne. Bare rent. Ingen fordømmelse. Ikke noe krav. Bare renhet. Herren la sitt ansikt lys. Lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg. Det er samme som ansikt. Åsyn, det er hans ansikt. Og gir deg fred. Og jeg tenkte, det man ber om her er rett og slett at du skal få lov å vandre ansikt til ansikt med himmelens Herre. Det står i, ja, det var det igjen. Kjære Jesus. 1. Mosebok 17. Og i vers 1. Så står det, da Abraham var 99 år gammel, åpenbarte Herren seg for ham og sa til ham, «Jeg er Gud den allmektige, vandre for mitt åsyn, og vær ustraffelig.» Ja, hvordan vandrer vi for hans åsyn? Hans åsyn, tenk deg, hvis du kan se for deg til enhver tid, 24 timer i døgnet, så er han ansikt til ansikt med deg, og hans velbehag er alltid, han ser ikke på deg med rynka panne, han ser på deg med kjærlighet, han beundrer deg. Hver eneste dag så ser han på deg, og han ønsker å ha blikkontakt med deg. Nå skal vi bla litt videre. 2. Mosebok, kapittel 33. Her møter vi Moses.
Takk, Jesus. Israels barn hadde jo vært hardnakka da. Hadde jo finnet på noe skrull igjen. De holdt på med mye rart. Så Gud, han sa det at dere kan få lov å komme inn i det lovede land, men jeg blir ikke med. Og fra vers 7 kan vi lese. Men Moses tok et telt og slo det opp utenfor leiren. Et godt stykke fra. Han kalte det sammenkomstens telt. Og enhver som søkte Herren gikk ut til sammenkomstens telt utenfor leiren. Hver gang Moses gikk ut til teltet, reiste hele folket seg på avstand. Og de sto hver i døra til sitt telt og så etter Moses til han var kommet inn i teltet. Og når Moses var kommet inn i teltet, da senket skystøtten seg og sto i døra til teltet. Og han talte med Moses. Og hele folket så skystøtten stå i døra til teltet, og hele folket reiste seg og bøyde seg hver i døren til sitt telt. Så står det, og Herren talte til Moses ansikt til ansikt, som når en mann taler med sin neste. Og så ventet han tilbake til leiren, mens hans tjene Joshua, Nuns sønn, en ung mann, var alltid i teltet. Moses sa til Herren, se, du sier til meg, følg dette folk opp, men du har ikke latt meg vite hvem du vil sende med meg, enda du selv har sagt, jeg kjenner deg ved navn, og du har funnet nåde for mine øyne. Dersom jeg nå har funnet nåde for dine øyne, så la meg se din vei. Han ba om Guds vei, ikke sin egen. Så jeg kan kjenne deg, og finne nåde for dine øyne, og se dette folket er ditt folk. Da sa han, mitt åsyn skal gå med, og jeg vil føre deg til hvile. Her er stjerne på åsyn, og da står det jeg selv. Og jeg tenker, Israels folk, de hadde vett på å samle seg rundt nærværet. De samlet seg rundt Guds nærvær, de samlet seg rundt arken, rundt sammenkomstens telt. De samlet seg om nærværet. For de visste at kun i nærværet, der var svaret, der var løsningen, der var Gud. Hvorfor frykter folk nærværet? Det kan være ganske voldsomt. Så vi var i vers 14 her, kapittel 33, så står det, da sa han, ikke sant, mitt åsyn skal gå med deg, og jeg vil føre deg til hvile. Det var halvveis det. Men han sier, jeg skal gå med deg, Moses. Men det var ikke noe løft om at han skulle gå med folk. Og Moses, han er frimodig, for han er leder. Han er en leder for folket. Så står det, men han sa til ham, dersom ditt åsyn ikke går med, da la oss ikke dra opp herfra. Tenkte jeg. Moses hadde favør. Han kunne ha gått før han. Han var jo gutten til sjefen av. Han hadde jo, ja, Moses fikk beskjed, jeg skal være med deg her. Men de folka der skal ikke være med. Men Moses var villig til å gi slipp på alle verv, gi slipp på alle titler, alle tjenester, for å i det hele tatt for å få med seg de andre. For å få med seg flere. Det var ikke noe sånn egotripp her om at ja, men jeg har jo Guds favør, og da holder det. Han sa, hvis ikke du går med, jeg går ikke et skritt hvis ikke du er med. Hvis jeg ikke vet at du og din herlighet er til stede, så går ikke jeg en meter. Og jeg har sett det så mange ganger, hvordan vi går i egen kraft og håper at Gud skal velsigne oss. Det var så herlig, jeg må fortelle. Jeg blir så alvorlig, vet du, dere ser så alvorlig ut at den skremmer meg. Sånn som jeg er ikke noe glad i styremøter. Jeg er ikke noe glad i styremøter, hvertfall ikke sånne kristne. Jeg synes det blir litt sånn. Ja, man må jo ha det. Det er viktig, man skal jo ha møter, man skal jo ha orden og sånt. Men du skjønner at jeg er litt, jeg startet litt i feil ende.
mennesker som var sultne på Gud. De var så sultne på Gud at når vi da skulle planlegge ting, og vi hadde mye vi måtte planlegge, for vi skulle ha svære kurs, opp til 60-70 mennesker kom på disse kursene, og vi hadde mye planlegging. Du skal planlegge mat og lys og musikk og alt, absolutt alt sammen. Det ganske mye planlegging. Men du vet, vi var så sultne på Gud, vet du, hver gang vi samlet oss, så var det jo ikke mulig for oss å greie å få fram et papir, for vi måtte jo be først. Klart vi måtte be først. Søk først Guds rike, sant? Og vi ba. Og det var ikke noe sånn å folde ansikt og tenne et lite lys der, altså, nei, der var det full pakke. Så jeg trodde det skulle være sånn, ja. Trodde du, for jeg var helt nyfrest, jeg kom rett inn på styremøtet, det var karabarasjarabarasa, det var jo full pakke, ikke sant? Det var jo det, og den hellige han fløyt, og lederen han lå og hylte bort i et hjørne, og en annen lå bort i der, og jeg tenkte, jaha, ok, men det passer ikke meg noe særlig, men Gud vil svinne det. Jeg satt i en stol, jeg var. Jeg tenkte, jeg måtte, noen må jo ha orden her. Og vi ba, og nådegavene begynte å flyte, og ting skjedde, og det var helt vildt. Altså, det var sånn at det, etter hvert, vet du, dette styret, vi skulle ut og kjøre bil, vet du, vi kom jo aldri noen vei for midt inn, vi skulle ut og kjøre, vet du, så kom det et budskap på sjafferen, og jeg er ikke min, vet du, jeg må bare parkere min, for jeg kan ikke kjøre. Altså, det var sånn, for det var sånn, vi var så sultne på Guds nærvær, på Jesus, på den delen. Det var jo helt håpløst, det skulle fra Hedmarkstoppen og hjem, det var ikke trygg hvor lang tid det tok. For plutselig var det jeg som spratt i naktigheten, da vet du, sjo hei, ikke sant? Og liksom, og bam, bam, var det tydelig, ja, men vent, jeg må få parken først. Det var jo, og det var jo som det lyste inn i den bilen, det var jo alltid, men tilbake til det styremøtet da. Så var det, hold tråden igjen. Disse styremøtene, vet du, vi hadde jo ikke snøring, ikke trygg, altså. Jeg husker jo, ja, han tok feil skoene og skrev, du har vasset hvor det var damenskoene. Altså, det var jo ikke, vettøkt i det hele, det var helt skrull. Altså, dette her, jeg trodde det skulle være sånn, ja. Men jeg trodde det, så jeg ble helt skremt når jeg kom til sånn ordentlig styremøte. Jeg trodde kristne styremøter skulle være bare hellige ånd. Men i hvert fall, så var det sånn etter hvert, så var det sånn, ja, vi må jo hjem noen gang, for da måtte jo hjem også, vi måtte jo hjem på et eller annet vis. Og da var det noe, og da tenkte jeg, men gud, la meg, jeg har jo bare 10 minutter igjen på, og liksom, ja, og da var det liksom bare, bam, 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 så hadde vi alt vært av. Det var null problem, vi organiserte, vi hadde 10 minutter på det som var bare, alt, for vi søkte først Gud. Dette var vi vant til, vi. Altid det, etter hvert fall, vi samlet oss, ja, ok, ja, vi har en saksliste her, men nå ber vi. Ja, så det var sånn et kvarter, 20 minutter maks, som kanskje gikk til planlegging, hvis vi var heldige. Ja, og så var det liksom de som måtte hjem, og vi andre bare låste døra og fortsatte møte. Så var det ikke så lenge siden, altså Bjørn og jeg, vi var jo på et sted, altså. Og så var det sånn, liksom, og så sier jeg, og så, vi skal liksom planlegge noe, da. Og så, ja, Bjørn har jo vært, han har vært på sånn kurs han også, på samme. Han har ikke sittet oss til å ha vært så vidt innom styrevel, men han tror også det skal være sånn, skjønner du. Så, ja, fordi at han ble jo åndstøpt, så han lå jo bare og bedra i en sånn køyeseng på en sånn der leiste i årevis, holdt jeg på å si. Ikke langt. Han bedre. Ja. Kjære Gud. Ok. I hvert fall, da. Så skal vi, så har vi pratet og drekket kaffe og alt dette greiene, så er det liksom bare sånn, ja, vi må planlegge, og jeg tenkte, nei, jeg har ikke lyst til å planlegge. Og Bjørn hadde i hvert fall ikke lyst til å planlegge. Og så skulle vi be, da. Og så sier du igjen til at, ja, jeg trenger jo ikke å ha sånn der lamsmøvreliste, da kan vi ikke liksom bare be Gud om å komme, liksom. Ja. Men så begynte den andre å be, da var lamsmøvreliste, da var rundt hele kloden og tilbake, og sikkert 10 minutter eller sånt, da. Vi satt tålmodig og ventet, for man skal være tålmodig. Det er viktig. Og så smiller Bjørn til. Helligånd, velkommen. Helligånd, bare kom. Han begynner å be. Og dermed, vuff, der forsvant hele det styremøtet og alt med. De siste 3-4 minuttene så hadde vi lagnet opp alt sammen. Beste styremøtene som er, du får ordnet.
reiseråd og alt mulig, kan bare ta en sånn skikkelig sånn flatrum, så blir det så bra, skjønner du. Da blir det bedre, ja. I stedet for at man har gjort det mot, for jeg havner jo plutselig inn I en sånn gjeng etterpå, da, vet du, med sånne seriøse kristne. Og de skulle ha fagslista opp og ned og mentor uten noe natt, ikke sant? Så på slutt, ja, herre, må du velsigne det vi har gjort. Men de må jo først spørre ham, og så om ledelse, og så ikke det at man skal velsigne våre gjerninger. Du må jo gå rett til veien, Gud først. Ja. Guds nærvær først. Guds nærvær først. Det jo ikke sånn at alle styremøter må være sånne rullemøter, da. Det ikke det. Men du vet at det var jo håpløst. Jeg satt jo I styret, jeg vil ikke si noe, det var I PFF. Forkynnefellesskapet til pinsenbevegelsen. Men så hadde jeg vært her først, vet du, du opplevde å bli døpt I den hellige ånd og ild, jeg. Hadde ikke lyst på noe styremøte, så jeg satt jo der og sveiva jeg nå. Og så sier han, men Solfrid, kan ikke du be? Nei, det skulle hun jo ikke gjort, vet du. Der kom Gud sånn, vet du. Og vet du, han stakkars lederen, han bare, han kvittret I alle hendene, det var jo... Og det var liksom, å ja, vi har en saksist her, og så skal vi få løst dette her, liksom. Men nei, vi bare ber, halleluja. Og det ble jo veldig bra også. Han sitter I styr I 7 år, jeg ute nå da, så nå går det bra. Det kan ikke lov hvis ikke Gud med. Vi må ikke gjøre ting uten at vi har forsikret oss om at vi har kommet innenfor hans ansikt og fått blikkontakt. Koble hjertet for fokus. Uten det, så han sier, uten meg kan dere intet gjøre. Vi må gå innom troen først, før vi går ut. Og Jesus han sa det at jeg gjør ingenting uten at Faderen viser meg det først. Først I bønn, først I nærvær, ansikt til ansikt med Gud. Og så ut. Om ikke ting funker, tenker jeg, men jeg ba jo for alle de syke, det skjedde ingenting. Ok, tilbake til Gud. Ok, pappa, Gud. Du min skaper. Du har sagt jeg skal gå ut. Det funket ikke. Forklar meg. Lær meg. Vis meg. Og så ut igjen. Jaha, så skjer det kanskje ikke sånn som du har tenkt. Ok, tilbake til Gud. Tilbake. Lær. Se. Forstå. Ikke bare, nei, det funker ikke. Så jeg gidder ikke å be på folk. Jeg får dra deg inn I nærvær igjen. Det en innbydelse til å komme inn. Innenfor troen. Hvor han kan lære deg og vise deg den vei du skal vandre. Moses hadde skjønt det. La meg ikke gå uten at jeg vet at du med. Jeg tror denne troens visshet så utrolig viktig. At uansett når vi vet at vi vet at vi vet at vi hans elskere. Vi hans favoritter. Vi hans øyensten. Velsignelsen har vi fått. Og når vi vandrer på hans åsyn, så det ikke det et strengt blikk. Men det et kjærlig blikk. Han heier på det. Han sier, come on, come on, gå litt til, litt til, litt til. Enda mer. Moses fikk høre at Herren sa, fortsatt I kapittel 33 I 2. Mosebok, vers 17, sier Herren til Moses, også det du nå ber ham vil jeg gjøre, for du har funnet nåde for mine øyne, og jeg kjenner deg ved navn. Men Moses ga seg ikke på det heller. Det var ikke nok å være bare kjent av Gud. Det var ikke nok at Gud hadde talt. Det var ikke nok å bare få det løftet. Men han sa videre, La meg da få se din herlighet. Tenk, han hadde vett på å be om å få se Guds herlighet. Og han fikk se det. Han fikk se det. Resten av historien kan du lese selv, men det trenger jeg å ta nå. Men det noe med dette her med at hvis ikke Guds folk snakker, begynner å gå inn for tronen igjen,
med hele hjertet. Og ikke søke hans hender, alt han skal gjøre for oss. Men søke hans ansikt. Tilbake til det, jeg som vet, Liste Tofstad, du sa at du kommer til å preke annerledes når du har blitt mormor, ja. Mitt barnebarn, han I den alderen. Datteren min kaller det et eller annet fint som man finner på en internett, jeg vet ikke hva det Men han sånn når jeg holder på å prate sånn, ikke sant? Eller de andre gjør det. Jeg prater kanskje med noen der, og han sitter sånn. Så sitter han og ser. Og ser. Jeg kjenner øyet hans. Han ser, og ser, og ser, og ser. Så når jeg snur meg og ser på han. Hei! Da... Ja! Yes! Og da med en gang blikkontakt. I det øyeblikket jeg snur meg igjen, Han borrer øya. Se på meg, se på meg. Og det noe med dette her, jeg tror Gud også litt sånn. Så rein. Han sånn, se på meg. Og når du da snur deg og ser på han, så får du det glis. Han vil ha din oppmerksomhet, eller han vil ha menighetens oppmerksomhet. Han vil ikke ha disse bud og regler, skal ikke, må ikke ta, ikke et, ikke bør, ikke spør, og alt dette her. Dette her menneskeskapte bud. Gud en ordens Gud, men det Guds orden, ikke vår. Og han ønsker å fylle folket sitt med den herligheten igjen. Du har hørt I budskapet her, han sier, kom. Ikke vær redd, kom. Til min store forundring så enkelte som redde for å møte Gud. Men Gud, han så straffa ble lagt på Jesus. Så han straffer ikke. Han bare gir deg det du trenger for å leve et rent og gudfryktig liv. Hvis du fylt av han, så fyller alltid alle. Så vil du være fylt av kjærlighet, glede, fred, alle disse fantastiske tingene. Hva folk redd for? Du redd for fred? Du redd for glede? Kjærlighet? Gud en god Gud. Han en god Gud. Han ønsker å møte sitt folk. Titelen på denne her helgen, det dyp kaller på dyp. Og noen tenker, ja, halleluja, det var jo fint. Men det betyr at dybdene I Gud kaller på dybdene I deg. Slutt å skumme på toppen. Gå djupt inn I Gud. Utforsk, og det kun den hellige ånd som kan gi deg. Utforsk dybdene I Gud. Så vil han svare deg på dypet av ditt innerste menneske. Og det der det hemmelige sted Det det som ditt lønnekammer. Det når du går inn I ditt lønnekammer. På engelsk så kalles det for the secret place. Der avslører han hemmelighetene sine for deg. Når du kommer inn I den dimensjonen og lar han få lov å komme på dypet, og du blir kjent med han på dypet, hjerte til hjerte, så vil han avsløre for deg hemmeligheter. Så vil det kanskje være sånn som da Jesus. Ja, du ikke Jesus, men Jesus var et forbilde. På hva som mulig. Jesus var fullkomment Gud, men også fullkomment menneske. Han avkledde seg sin herlighet for å leve sånn som deg og meg, for at vi skulle se hva som var mulig. Og Jesus, han var avhengig av å være I bønn, å være in the secret place, være sammen med Gud, på dypet, og få instrukser for dagen. Så fikk han beskjed hva han skulle gjøre, hvordan det skulle gjøres, Og så gikk han og så gjorde han det I lydighet. Og så forløste Gud. Det dette vi vil ha. Vi vil ha bønnesvar. Men den eneste måten å få det på, det intimitet med Gud. Ansikt til ansikt. Så igjen, tenker jeg, den her velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg.
Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Denne helgen, den vi vet aldri hva meningen kommer til å gjøre. Vi har aldri noe annet som... Men jeg vet at han kaller det djupet av hjertet med folket sitt. Han kaller det de som vil. Fordi det en tid, det et skifte, det en tid. Det en tid hvor Gud kaller på de som virkelig vil, og de som bare tilskuere. Det nok av de som sitter på tribunen og heier og mener hvordan alt skal foregå. Han vil ha folk ned på banen. Ut på banen. Ut og gjøre det han har bedt. Ut og vandre det livet han har ment. Så utfordringen hele veien. Bare kom, kom. Og her kunne jeg hørt vitnesbyrd på vitnesbyrd. Det mennesker her som har blitt utrustet. Mennesker som har blitt forandret. Jeg selv har blitt forvandlet å være her igjen og igjen og igjen. Det ikke noe annen måte å gå videre på enn å søke hans ansikt først. Måten han kommer på jo som den der ildsøyle, skystøtten, kraft. Og noen synes de fryktelig skummelt. Han var her tidlig i møtet. Jeg så hvor han var, men jeg så hva han gjorde. Han var her lengre ute i møtet. Og han her nå. Skjønner jeg at det går an å spørre Jesus. Det går an å spørre Helligånden, du har lov å snakke med. Det går an å spørre, hva gjør du nå? Hvor du? Hva gjør du? Vi vet jo at han her, men vi vet jo at han berører mennesker på spesiell måte. Og det går faktisk an å spørre. Den dagen jeg ble frelst, så var det jeg som sa det at jeg så Jesus lys over deg. Du så den helgen over hodet mitt. Og jeg tror faktisk det at for deg som ønsker med et rent hjerte å se hva den helgen gjør, så tror jeg faktisk det at om du ber ham, så kan du få den gaven. Den som får ber, han får. Og det er spørsmålet om du har lyst til å se hva han gjør. Men jeg tror det bedre å se hva han gjør. Vet du, jeg skal avslutte nå. Nå tenker du, kjære venner, nå jeg ikke ferdig snart. Mange av dere kjenner kanskje til Catherine Kuhlman. Catherine Kuhlman var jo en veldig sterk salva kvinne. Som ble mektig brukt av Gud i helbredelsestjeneste. Det var litt spesiell, men du skjønner at sånne folk litt rare. Så hvis du har tenkt å være noe lignende, så må du bare regne med å bli rar. Men hun hadde en gave, og hun brukte mange år på den. Hun gikk mange år i kallet sitt, men det var først de siste årene at hun virkelig levde så tett innenpå Guds nærvær og Guds hellige ånd.
Og hun hadde, jeg trenger ikke å ta så lang, lang greie på det, men det som fortelles, det at når hun sto på scenen og hun fortalte om Helligånden, hun fortalte om Jesus og så videre og hva og sånt noe, det som skjedde var det at hun ventet. Og så etter hvert så begynte hun å se hvordan Helligånden fortalte hva han gjorde i salen. Plutselig fikk han høre, der det noen som helbredet fra det, hun fikk høre det. Plutselig så sa han, der det noen helbredet noen for det. Og så fikk han høre, der det, der det det. Hun skulle se hvordan den hellige ånd beveget seg. Og i det øyeblikket hun sa, nå det noen som blir helbredet for det der, puff! Nå det noen som blir helbredet for sånn og sånn, puff! Hun bare sa hva den hellige ånd gjorde. Og så ble det talt ut. Og jeg tror det at Gud den samme i dag. Jeg tror vi skal se større ting i dag. Og det jeg ser nå det at Guds folk begynner å bli helbredet igjen. Og det mange år siden det var en bølge av helbredelse blant Guds folk. På gata enkelt blant Guds folk. Men nå. Halleluja. Ja. Kanskje jeg har så mye å si. Jeg må spare litt mer. Kjære Jesus. Orker dere å reise dere? Folk kan legge hendene på deg, og det kan vi godt gjøre, og det er helt i orden, vi skal ha det i ettermøte, vi ber for og med hverandre. Men det beste hvis Gud legger hendene på deg, direkte. Og det jo mulig. Og så lar du bare si, vet du hva, gjør akkurat hva du vil, og det bryr meg ikke. Vær litt barnslig, vær litt gæren. Glem alle titler, alle fasader, og så bare påkaller vi. Og det betyr at da må du bruke stemmen din. Ups. Om du visker eller hva du gjør, men man får rop ifra hjertet ditt. Og henvender deg til den hellige ånd. Og sier at det vis av Jesus, eller hva som helst, bare løft hjertet ditt. Mm. Bjørn, kan du komme hit og bare lede i bønn? Er det? Skal vi slippe å be i tre timer, men du kan bare påkalle en gang. Pocket.
Ja, så bare fordel så vil det være enkelt. Det med at det påkaller hva det gjelder oss. Det ikke det seien vi har kommet med. Yes.